Satiriksgutta i NRK ble satt opp som kandidater på valglista til partiet Alliansen, uten at de visste det. Nå varsler humorduoen kupp mot partiledelsen. Men det blir maktkamp, ja. Det blir maktkamp. Vi kommer til å stå på stand i august og september og si Alliansen skal inn i EU. Lysglimt må gå. Velkommen til ukeslutt i NRK P1 og P2. Jeg heter Ann-Kristin Lysdøl. Hvis du vil bli valgt som politiker i Norge, så kan det ofte være viktig å få oppmerksomhet i media. Og hva er vel da mer virkningsfullt enn å føre opp kjendiser som politikere for et parti? Samfunnspartiet har gjort det før, og i år så prøver Hans-Jørgen Lysglimt Johansen i partiet Alliansen det samme. Men er det lurt å sette humorfolk fra NRK på valglista? Reporter Kari Li, hun har kikket nærmere på de som ufrivillig blir politikere. Det høyre ekstreme partiet Alliansen har satt opp Johan Golden og Christian Tybring-Gjedde på valglisten sin. Tanken er nemlig å samle alle brune i et parti. La oss sette i gang. I gårsdagens åpning av Nytt på Nytt fikk Bård Tufte Johansen publikum til å le av Alliansens liste til kommunevalget. Den er nemlig full av kjendiser som ikke er blitt spurt. Jeg betaler lønna til disse karene her, så jeg tenkte som så at jeg vil jo ha noe mer igjen for pengene mine enn bare tull og tøys. Hans-Jørgen Lysglimt Johansen mener han kan sette opp NRK-medarbeidere på Alliansens liste til kommunevalget fordi han betaler kringkastingsavgift. Johansen, som på YouTube hevder at jøder har for mye makt og at tipptippoldebarna hans vil vokse opp i et Norge dominert av afrikanere og asiater, er invitert av meg til NRK for å møte listefylle ansikt til ansikt. Hyggelig. Johansen hilser på de han satte på plass nummer 57 og 58 på Alliansens valgliste, nemlig de to programlederne i Satiriks. Vil du ha et glass vann? Ja, gjerne det. Du får ikke. Nei. Det er greit. Auda, dette startet ikke godt. Kommer Alliansens leder til å få et glass vann, slik alle andre gjester i NRK får tilbud om? Det skal du snart få vite. Men først forflytter vi oss til sjøsida av Oslo. I et bygg ved siden av rådhuset sitter fire kvinner med blikket festet på hver sin dataskjerm, mens fingrene løper over tastaturet. Vi har allerede begynt å sende et brev, så det er flere kandidater som vi får brev nå i løpet av neste uke. Og alle får det på papir. Rundt 3000 personer skal sjekkes og få brev fra Carina Millers kontor. Miller er valgansvarlig i Oslo kommune, som med høstens kommune- og bydelsvalg mottar 168 lister med navn som blir foreslått til politiske verv. Hvis de bor i Oslo kommune, så vil de få et brev hvor det står at de kan be seg fritatt for å stå på listen. Men hadde det vært stortingsvalg, så hadde de antageligvis måttet stå på listen hvis de ikke er medlem av et annet parti eller melder seg inn i et annet parti. Men det er ingen som risikerer at de står på en liste som de ikke vet om, og så kan de bli valgt uten å vite det? Hvis du ikke får med deg at du har fått et brev, altså hvis ikke brevet kommer fram, så vil du jo kunne risikere å stå på en liste. For å finne en som ble valgt inn uten å vite det, må vi til Sverige. 55, 56, 57, 57 og 63 er vinner! Året er 1980, og Thomas Wassberg snapper gullet i OL i Lake Placid, en hundredel foran Juha Mieto. For 4 år siden kom Wassberg i fokus igjen. Denne gang hadde langrennsløperen fått en plass i kommunestyret i Berg i Jämtland for Sverigedemokraterna, uten at han visste om det. Systemet er jo fel i seg, va? Du skal jo ikke kunne sette opp et navn om du ikke har spurt. Det er jo det som er fel. Sen hvilket parti det er jo en annen sak. Har du hatt noen drøm om å bli politiker? Nei, det har jeg egentlig ikke. Jeg har svårt med politikerfolk. Det som er viktig er at det å stille på liste til politiske verv i Norge, det er en plikt vi har. Hans-Jørgen Lysglimt Johansen har fått et glass vann og ser som vanlig blid og fornøyd ut der han sitter overfor satirikerne i NRK. Du prøver å bruke mediene til å spille mot oss, men dette spillet kan vi. Ja, ja.
Vi har tullet lenge. Sturle Vik Pedersen og Markus Gaupås Johansen lager sin egen humorvri på det meste i Satiriks. Nå har duoen, som nummer 57 og 58 på Alliansens valgliste, funnet ut at Alliansen har mistet velgere. Partiet fikk 5000 underskrifter da det ble dannet, men kun 3000 stemmer ved forrige valg. I alle andre partier, hvis du mister 40% av velgerne, så går lederen. Altså, det ikke noe diskusjon engang. Lederen har det øverste ansvaret, og du har ledet feil. Ja, så vi vil gjenreise Alliansen. Vi vil danne Nyalliansen, kanskje. Nyalliansen. Vi er enige med deg at Norge skal ut av EØS. Vi vil ha fullverdig medlem i EU. Og det tror jeg også velgerne vil. Men det blir maktkamp, da. Det blir maktkamp. Vi kommer til å stå på stand i august og september og si alliansen skal inn i EU. Lysglimt må gå. Det blir jo da en veldig urettferdig maktkamp. Det en enkel gutt fra Fredrikstad mot hele NRK og hele systemet. Lysglimt, hvis du synes at dette for stort for deg, så må du trekke deg da. Jeg målløs. Men vi skal skrive et fint etterord. Det skal vi gjøre. Takk for nå. Sånn. Velheim, god tid med familien. Nå kaster vi ballen, nå kaster jeg ballen til Satiriks, så de kaster den tilbake, og så får jeg kaste den tilbake igjen, da. Det jo sånn dette spillet her nå går fremover. Du setter jo kjendiser og TV-personligheter på lista di for å få oppmerksomhet. Altså, alle de jeg har satt opp, vi har satt opp i alliansen på denne listen, er jo personligheter som mener noe om politikk, som sier noe om politikk, som har en rolle i norsk politikk. Men du tror ikke at de har lyst til å stå på alliansens liste, eller tror du det? Ja, disse to karene her hadde jo åpenbart lyst når de først sto der, da. Og det viser jo at jeg hadde rett hele tiden. Sette de opp, og så får de lyst, og så på en måte veien blir til mens man går. Sånn er det i politikk.